Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Spillkontoret. Petter, min gode venn Kristoffer, vi er tilbake der det hele begynte. Bare meg og deg og en gjeng med helt random folk i GTA. Pet, nei, Dan er i sivilforsvaret. Linn er på jobb, og Charlotte driver sikkert og miner på zonen. Helt sikkert, helt sikkert. Så det er meg og deg, min kjære venn. Nå har vi suttet i snart en klokketime på Phone Game. Altså, bare så dere vet det, folkens, de av dere som har spilt GTA kjenner kanskje igjen dette her, men en GTA-episode er ikke så lett å spille inn, rett og slett fordi du sitter og venter og venter og venter på loading-skjermen. Så får vi så, se da. For håper vi kommer igjen. Og der står du! Og, vi er på et lag av alle ting også. Ok, så vi spiller Hunting Pack 7. Vi hadde egentlig håpet å prøve å komme inn på noen av de nye game-modesene i dag. Vi får se om vi får prøvd ut det senere. Åh, kulingen der bak da. Jeg skal få en klapp for den. Men det var jo ingen... Nei, altså, det var jo ingen spillere der. Nei, men så er jo spørsmålet, er det GTA som har serverproblemer? Eller serverproblemer? Ja, det er tydelig i hvert fall. Eller er det bare... Hvorfor? Oi. Det ble en blå. Ja vel. Snasende nå. Nå. Liker masken din, Petter. Takk. Du fant også den på tilbudet. Ja. Ja, borte på Toys R Us. Ja, det var siste Halloween-innspurt. Riktig. Så dette kjenner dere, Johan. Hunting Pack, det er vi er nå hunterene som skal stoppe... The Pack. The Pack, det var det jeg hadde på å si. Hvorfor var det jeg begynte å snakke bak? Så gøy at det er vi, Petter. Nå, nå er det Knight Riders. Altså, med far for å høre oss ut, så kommer unnskyldninger med en gang. Ja. Men nå spiller jeg med den gamle stillekontrollen til Kristoffer. Og den der detaljefinessekjøringen. Den finnes ikke. Den er ikke mulig på den der kontrollen her, for den stikken er så slitt. Jeg har en sånn slakk stikk. Han er så slakk i fisken at... oi, her står det jo bare. Hva i huleste er det? Ja, ja. Godt jobb, gutter. Der, vet du! Kom, Chris. Petter! Ja. Nei, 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 nei! Vi klarte å... Åh, er det mulig? Ok. Flott! Inn i treet, inn i treet, inn i treet! Land godt mot venstre. Ok, mot høyre da. Effekt, det som er fint er hvis vi presser den fra en side, så begynner han typisk å svinge imot. Shit! Jeg flu. Oi. Shit, de krasjet i meg også. Ja, jeg fløy langt. Ok, men han skal tilbake inn her, han skal tilbake inn her. Han skal inn her, ja. Ram han fra siden. Damn it! Au, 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 au. Slutt da, Mr. Atlant. Mr. Warpig, for å si det sånn. Du har ingenting på meg og Chris. Sånn da, sånn da, sånn da. Woohoo! Hahaha! Ops, Mr. Warpig had a friend. Nei! Nei, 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 nei. Kom ikke så. Jeg kommer. Wow, wey, wey, tutut. Blir du bare snudd? 180 grader. Så tenk på det. Skal vi se. Ok, så er det du som er bak meg? Ja. Og, ok, så det er vi to som er på første, og så er det de hvite litt mer bak. Ja, nå tar han hvite meg igjen da. Kjører jo som et svin han der lastebilkarren her da. Alright, kom igjen, Peter. Nå har du litt arbeidsro, Kristoffer. Det er cirka en kilometer tilbake til deg. Drit. Jeg får han faktisk ikke. Jeg spiller ikke så veldig bra i meg. Jeg kommer. Oi, hva ser jeg for? Ikke en sladd. Nei, søren. Er det du som er? Ja. Ok, greit. Jeg slenger på deg. Breaking the law, breaking the law. Shit, de hvite ligger jo langt der bak. Driver tuller med han der andre som er med oss. Ok, vi må klare. Ja. Så han klarer seg. Hva gjør han? Oi, søren. Det var dårlig sving av meg. Sorry. Kom igjen da! Skal jeg ta han ifra samme side som deg, eller? Ja, men må jo. Ellers må du lenger frem. Jeg kommer ifra... denne siden her nå. Inn i siden her. Nei! Hva er kuleste da? Jeg vet ikke om det er riktig. Nei, men så lenge han er i fart, så har vi i hvert fall ikke stoppet han. Det er et stykke bak de bak, så han gjør et godt stykke arbeid. Ok, vi tar dem begge fra samme siden nå. Synd. Oi, da kommer kvitte. Han har tatt seg igjen. Tri. Oi, men da kommer siste Sparto. Da er vi faktisk 3 mot 1. Ok, men den andre hvite kommer også der bak da. Og det var du så. Det. Men du, vet du hva, han skal rett her oppe? Shit, vi klarer ikke dette, vi vet det. Jo da. Nei! Nei! Nei, jeg klarte ikke å stoppe foran her. Nei! Nei! Jo da! Stopp! Ja!
Var det han som... Ok, på min skjerm var det ikke han som sprengte, skjønner du. Bra, Petter. Nice. Nice. The hunters are back. The boys are back in town. The boys are back in town. Og i dag kan vi synge i... faktisk synk. I synk. Fin, for jeg sitter i stolen til inn. Yes, det rubbing gjør du. My smells all over it. Oh, it's good to be back. Nei, GTA har fått noen updates, noen nye gøye. Hvis dere lurer på hva som skjer, så driver Petter og Rubby Smells. Han er en mann som er oss alle, og vi skal alltid markere territoriet vårt. Petter ønsker å tro at stolen ved siden av meg, og Xboxen, og TV-skjermen, og mikrofonen her, det er egentlig hans. Jeg trenger ikke alt, jeg holder med mikrofonen og stolen. Du trenger ikke Xboxen. Ah, kutt ut da. Ja, men hvorfor svingte du? For jeg skulle bak oss og skue han. Oh, ja, ok. Oi, ok, jeg glemte ut at han ikke har our talents when it comes to driving. Oh, ja. Ok, kommer de her bak? Kjenner. Så, ja, det hoppte først, mann. For de av dere som ikke så det når vi sist spilte der, så skal vi nå beskytte denne her flatbedden her, som det kalles den trucken, og Justin Bieber sin bil hele veien frem til... Ok, han kom forbi meg, kom på din venstre. I got him. Nei, det... I don't got him. Nei, de... Shit, de er kraftige de også, da. Jeg trodde vi var litt tyngre. Å nei, han tullet det til, svinger der med en gang. Gå rett frem. Ops. Nei, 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 nei. Kjør, kjør, kjør. Kjør, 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 kjør. Og inn der, ja. Inn der, ja. Fytt i katter. Kjør litt, altså. Svin. Nei, ja, ja. Men svarte da. Ok. Dette er her, hvordan det går når ikke det er certified spillkontoret medlemmer som er med. Ja. Vi har i hvert fall funnet ut at det er vi som må ta kontroll over denne kjøringen den der, i hvert fall. Nei, ja, nei. Hvor gøy hadde ikke det vært hvis det kom en mode senere med på mange måter et sånn flatbed med en sånn påmontert gunner eller sånt. Du kjører, og jeg står der bak og får glekke eller etter. Nå har jo kommet en ny, er det kommet en ny nå? Ok. Den heter sånn, jeg husker ikke hva den heter, men du skal hente en VIP, en som styrter et fly. Å, ja. Og så er det da... Så styrter et fly... Nei, flyet er styrta, men ja. Så er det et lag som skal hente han, og et lag som skal drepe han. Og da kjører du disse der mitraljøse bilerne. Gjør du det? Kan velge helikopter for eksempel og sånt. Det er ganske epic. Jeg hadde håpet vi fikk spilt noen av de nye. Det kom masse nytt nå. Blant annet en som heter Slasher også, som jeg synes virker spennende. Hvor du er alle inne i et hus, hvor alle lysene er av. Og så skal det... Når han sier et nytt, så kommer det til Halloween. Oi, shit! Hva er det han? Ja, det kom ut for en god stund siden. Men så kom det ut Offense Defense, hvor man skal... Det kan du forklare. Ja, det er det som jeg synes er kjekkest ut. For da kjører du i flere lag, da. Og så kjører en på laget en sånn liten bil. Mm-hmm. Og den andre på laget en sånn stor bil. Og så er det den store sin jobb, da, å beskytte den, mens den andre kjører gjennom en del checkpoints. Og det ser så gøy ut, at jeg kanskje får sagt det. Kom igjen, Kristoffer! Jeg kom på samme sida, jeg. Har jo ingen bil. Nei, men jeg kom på samme sida. Om to, en... Baby, inn i trærne, inn i trærne. Han klatrer i trærne. Oi! Kommer en tredje mann av oss, hoppende. Kom igjen, rundt med deg. Du er alene. Rundt med deg. Sonja. Stoppet. Back it up. Ja, der vet du. Nå har vi han, nå har vi han. Back it up, back it in. Let me be. Ah! Woo! Hvis jeg lurer på hva vi gjør her, så er det alltid knuckle fist, knuckle pump, eller noe. Hva kalles det? Fist bump. Fist bump. Knuckle fist. Knuckle fist. Hashtag. Det er godt. Det er godt at vi kan vinne en runde også. Mm. Vi er gode til å angripe. Ikke så gode til å forsvare oss. Nei. Men da er det sikkert du eller jeg som skal kjøre lastebilene, så det kan jo bare bli verre. Vi får... Det kan bare bli verre. Jeg har generelt en følelse av at når du kjører bil, så er det ganske godt. Ja, men dette her viste jeg meg jo var ganske dårlig på. Ja vel? Ja. Det husker jeg faktisk ikke. Hva, klarte du ikke? Nei, jeg takket ikke. Nei, stemmer du. Du var så sur på deg selv, du. Mm. Men nå, vet du, nå er jeg ikke presset der for å gjøre det dårligere enn Dan og sånn. Vi ligger bak her, vet du. Jeg og Angel... Hva er den heter? Mai, eller noe sånt. Hei, Wacky 91. Hei, Wacky 91. Ikke peiling hvem du er. Angel Manion 2001. Oi! Hvis han ble født i 2001, så er det for ung til å spille dette spillet. Så er han ganske ung. Sånn, all for ung til å spille dette spillet. All for ung til å spille dette. Angel Manion, du må ta oss og snakke med din mor og din far. Ah, der kommer shit. De! Åh, for en blokk da, Manion! Han fikk meg, jeg og Kristoffer. Klipp til Petter sitt der. Vær så snill. Det er så fint å bare kunne få lov til å skjule sine synder innimellom. Jeg klarte første svingen.
Jeg gjorde et triks, Kristoffer. Ok. Jeg bremste. Oh, ja vel. They did not see it coming. Kom igjen, Petter. Alle de timene i Eurotrykksimulator. De er skikkelig på han. Kommer jeg to på venstre? De er på venstre siden de nå. De bommet jo. Det er fælt i hvert fall han gjør det. Nei, ikke la meg fast med intro nå. Jeg, vet du hva? Beklager, Petter. Dette her er ille. Haha, nei! Nei, ikke skumming! Nei, flott å kjøre den veien. Nei, uh-oh. Alright, vi går baklengs! Kjører fort nok, så ingenting bekymmer seg for. Hvordan ligger du an i forhold til stil? Hæ? Hvordan... Du klarte det? Ja da. Du kan faktisk rygge oss fort nok, så det er jo litt greit å vite. Det er fint. Jeg bare må melde vekk litt av de bak her. De var så mange, synes jeg. De var det. Det er to stykker på deg nå. Jeg sa det. Puny ants. Skikkelig hissige, de der sorte, altså. Fytt hissige. Ha-ha-ha! Cannot stop me! Oh, shit. Come on, Mario! Kjør! Ja! Great boost, Kristoffer! Bare hyggelig. De kaller meg bare Nitro. Jeg går for en lang og bred en her. Ja, jeg holdt deg på å kjøre i deg. Woohoo! Oh, han kommer her bak deg. Bare han kommer. Nå har jeg fart. Du skal vel egentlig til venstre? Jeg skal til venstre frem, ja. Så da skal jeg bare låne den dulten der. Åh, han kommer i venstre! Åh, nei! Det er det perfekt. Det gikk bra, det? Ja, det er perfekt, det. Takk for hjelpen! Ok, nå har jeg de to bak her. Hisse, gutter. Kjør. Shit. Her kommer Chris. Jep, fikk han ene. Flott! Åh, de er ute. Fikk han andre, men han ene er på deg. Sorry. Ja, men her på så bred åpen vei, så er det ikke noe problem. Han har jo ingenting på meg. Jeg var redd for å gi deg en dult som ikke du skal ha. Nå ligger han litt verre. Hvis du gjerne bare skyter han fram, et eller annet. Kjør forbi, meg nå. Kjør forbi deg nå? Å nei, du er der ute. Shit. Sorry. Haha! Å, Petter, du klarer det. Kanskje. Å, de er tre på deg! Shit! Den svingen der er crucial. Den der må du klare. Nei, Fleddy! Ja da! Ingen problem! Yes! Hi-ha! Jeg traff cirka alle lyktesolper som var sånn, du ikke kan treffe de der jeg har. Yes! Det var gøy! Nice! Det var gøy! Hopp i stolen! I ranked up 41. Nesten favorittallet mitt. Hvor mange runder var det dette her? Så du det? Nei. Winners! For meg. Så det er når vi har blitt oransje, vi var blå i sted. Jeg liker at du står der uten maske, så står vi bare sånn som bodyguarden dine bak, bare, yeah. I'm gonna like that one. Dere står for. Skal jeg få min drøm oppfylt? Endelig får vi spilt en av de der nye game modes. Offense defense. Det var bare oppvarming med det der vi gjorde til begynnelse med. Men skal vi se, skal jeg gå til runner? Ok, og jeg er da blocker. Ja, hvis du vil, så blir du med. Ja, nei. Det går, hvis så lenge det går greit for deg. Ja. Jeg kan være runner. Yeah, homie. Se på de der da. Jeg liker at jeg stiller i sånne lue kontraller igjen. Så shit. Ja, du fant alle på deg. Nei, det er hua. Ja. Det er lue. Sånn, her. Ok, Petter. Nå er vi rød. Nå er det Kristoffer som skal blokke. Jeg har fått på meg, hva er det kalles, baseballjakken min. Team baseball er vi nå. Jokken. Ja. For de som lurte, så er det Kristoffer som er jokken i gruppa. Det er han som er sportsidioten. Så der ja, begynte deg å slåss med hverandre. Det var jo veldig greit for meg det. Okay, så det var han som fikk velge hva vi skulle klære ut som i dag, og han ville ha sportsklær, så da ble det sportsklær. Oh yes. Jeg synes det var litt rart, men man kødde jo ikke med sjefen da. Ikke for annet til at Kristoffer er sjefen, men han liker å høre sånn. Jeg elsker å høre sånn. Men du er rød, så da ligger du på første plass. Of course you do, my love. Because you are one sexy man. Hadde du ville hatt det any other way? Oi, jeg kommer nok ramlende der for fjellsiden hvert øyeblikk nå. Bare get up front du, Kristoffer. Ja, beklager. De andre tok jo selvfølgelig en litt bedre snarvei enn meg. Jeg glemte jo at du skulle svinge rundt her. Oi, tre! Det er mye mer fart i disse her, de der flattene. Nei, nå kommer grønn! Jeg hadde det jo så fint det! Kommer! Nei, du er jo milevis vekk, Kristoffer! Ikke milevis. Der er i hvert fall rosa jeg har tatt ut, så du My peace and tranquility! It will soon end!
Petter, klar deg. Klar deg. Shit. Snakk om å få death spin på bilen min. Jeg ble tatt ut av en rose her. Jeg snurrer jo sånn 600 ganger. Står bare og venter på meg. Slutt. Mobbing dette her. Kristoffer, nå er jeg desperat i need for help. Takk! Min kjære venn. Senor, you are a hero. Skal du oppover her? Ja, jeg ble skudd ut forbi, så jeg må hente denne, og så må jeg snu. No! Jeg må snu da. Ja, du fikk den nå? For jeg ser jo ikke checkpointene. Ja da, nå skal jeg ned bakken her bare. Alright, jeg er med bak deg her. Det er sånn, det er akkurat samme rute du kjørte, du vet det. Oi, jo, men jeg vet ikke hvor checkpointene er, jeg ser jo ikke de. Husker du ikke hvor du kjørte, altså? Det er det du sier. Så skjønner jeg ikke hvor hvert checkpoint ligger, eller det du kjør forbi, som du snakker om. Ok, nå leder ikke jeg lenger. Nei, jeg ser det. Jeg, Det er en sånn purple-orange. Nei, nei, nei! Nei, nei, nei! Nei, nei, nei! Why would you do that to me, Mr. Orange? Kom igjen. Sånn, ja. Flott, fikk jeg inn en liten boost av meg nå. Sånn, kjør på. Kjør på. Ok, hvordan skal jeg lure meg forbi her? Bare rett igjennom. Er det du som skubber meg? Ja! Følg deg, det er jeg som skubber deg. Kom igjen! Heia, heia! Vansk og ruta! Da kommer rosa! Ja, jeg har rosa her. Åh, jeg følte ikke med! Skal dere her? Ja, du skulle ned der, satt. Ja. Supert. Ok, grønn kommer inn fra din høyre. Grønn kommer fra din høyre. Åh, du er på grønn og rosa er på deg! Neida, jeg kan finne det. Jeg har truffet meg igjen nå. Åh, der tar meg. Sorry. Shit, for en slags kjoler er på den rosa da. Nei, det var jeg som remmet den. Åh, jeg var sånn, hvordan gikk jeg det fra null? Shit, du var lagt opp på fjellet! Hvordan gikk jeg det fra null til seks? Ja, men okay. Du må ikke vente på meg! Jo, men jeg må guide deg gjennom dette. Nei, men nå ligger jeg sist. Jo, men de andre er jo et kaos her fremme. De kommer jo ikke noe vei. Se på disse her to. Jeg får blokk, Kristoffer. Kjempebra! Sorry. Så bare svinner du ned skråningen. Ja, ja. Jeg har vært tjent på deg denne runden, så... Nei, men svarte da! Takk for boosten, Rosa. Det var kjempesnilt. Kom det vekk fra meg, oransje. Hvem er det som leder nå, egentlig? Det er grønn. Og han har blokkeren sin der oppe. Uff da. Oi, er han så langt foran? Sorry. Så du må bare komme forbi. I will, I will. Ikke tenk på meg og Rosa. Jeg... Er det ikke så for spesial på veien her? Ok, men hvor langt unna er... Kan jeg kjøre... Ja, det kan jeg. Jeg kan kjøre opp her, jeg. Jeg og Rosa jobber i lag. Vi slipper streamer hverandre opp bakken. Haha, det går så sent! Det går så sent! Jeg kommer over fjellet her nå. Dette tror jeg var en kjempesnare vei. Kom igjen, Rosa! Ta støten for meg når oransje kommer opp bak her. Åh, Kristoffer! Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Hold på farten oppover henne. Skal jeg hjelpe deg der nede? Nei. Nei? Jeg må bare... Jeg skal ikke kjøre her, Kristoffer. Det var da Sverta og jeg som var så god på vei. Oi, så mye snarveier de tar da. Oi, det var tabbefetter. Åh, det var noen kjempetabbe. Beklager, beklager. Kom igjen. Kan jeg dytte deg der du er hill. Nå? Opp til hill. Heia, heia. Ikke spinn. Jeg kommer. Ikke spinn. Ikke spinn, sier jeg! Der var det der rekkverket. Pardon the language. Ikke sku. Oi, tok du... Er du første du nå? Jeg tok en kjempesnarvei. Men var det ikke noe checkpoint du mistet der? Jeg tror ikke det, altså. Åh! Hei, hei, gutter. Jeg er akkurat nå, så har ikke jeg... Sitter du fast? Jeg har ikke bakkekontakt, nei. Åh, nei! Så gjør jeg det eneste jeg prøvde å si til deg at ikke du måtte gjøre. Ikke sette fast bak rekkverket, Kristoffer. For here I am. Ok. Nei, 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 her! Oi. Oi, hvem var det? Da stoppet jeg deg, det var en oransje. Hvis du klarer å gi meg puff opp nå! Kom igjen! Jeg spinner selv. Ah, jeg kommer skjevt inn, sorry. Ah, det var grise. Jeg kommer! Ja! Du står skjevt! Nydelig, Kristoffer! Kjør, Petter! Ja. Nailed it. Står Rosa og venter på meg, vet du. Blønding! Jækla NPC! Shit, de mye ser så mye verre ut enn alle andre sin siste. Gi meg en dutt! Ja, jeg kommer! Ikke nå. Nå er vi midt i svingen. Kan jeg bytte til den motorsykkelen? Skal jeg gå over til oransje nå, og så begynne å stoppe han i stedet for? Vi må nok det, for vi er jo snart ferdig. Ok. Ja, check. Oi, shit. Vi har kommet så langt, ja. Nei! Kristoffer. Var det meg? Ja. Oi. Ja. Der var vi ute, for å si det sant. Fikk jeg jo en skikkelig love tap av Rosa.
kjører ikke jeg rett hvis jeg kjører opp her? Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Få fart. Yes, oh, yes. Å, få feste da. Kom igjen. Det var opp der jeg kjørte. Nå ligger jeg sist. Der. Nå, over her. For de svinger venstre der, sant? Og ja. Da er jeg rett ved veien her. Å, oh, jeg ligger så langt bak at det er pinligt. Ja, men jeg skal holde de her, Petter. Flott. Jeg liker det. Ja, for det er ganske tett nå. Nå holder oransje og grønn på slåst. Rosa tar det igjen der. Sånn, rosa er ute. Ok, nå smetter jeg forbi på innsvingen her. Bra, Petter! Kjør! Kom igjen! Nei, grønn heter deg! Åh, Kristoffer, dette er avgjørende! Heng på nå! Få fart! Sorry! Nei, jeg klarte det! Nå skal du inn til høyre her! Ja, vet det. Nei, men jeg spør deg. Ja, men jeg må få checkpoint først. Ok. Få feste! Kom igjen! Nå må du stoppe han, Chris! Nå må du stoppe han! Nei! Kjør, Petter! Ja, det er ikke så lett å ligge på taket, Kristoffer! Rett deg opp, din drittbil! Jeg ser ikke det! Søren, shit! Ja, men jeg er fortsatt fremst. Gjør det. Det er deg og... Oransjeblokken for begge. Nei! Han kjørte ut av meg! Ja, men, ok, grønn er på han. Kjør! Kristoffer! Før du kjører på meg, så må jeg få gi beskjed. Kjør. Å, nei. Du må ta ut grønn. Vant grønn nå? Nei, men altså, grønn blokker. Jeg kommer igjen! Nei! Åh, det var nesten! Nei! Oransjeviler! Nei! Jeg stoppet rosa og grønn samtidig der. Og så snur jeg meg, og så ser jeg oransjemeter igjennom. Oh my! Det var gøy! Jeg skjønner hvorfor du synes det var gøy. Sant? Jeg skjønner det. Tusen hjertelig takk sammen for dere var med på den skrikefesten. Skrikefest med? What? Vet du hva? Du har joinet skrikerne sin gjeng nå etter den skrikingen de på solen. Et hyl. Velkommen i gjengen. Et brøl. Ja, men det tok igjen for alle mine dansige skriker om alle tider. Uansett, jeg håper dere likte dette her. Sleng igjen en like hvis dere vil se mer GTA, selv om vi må loade i evigheter for denne her videoen her. Må du se ferdig nå, som vi får... Oi, det er en runde. Men ha det bra alle sammen, så får dere se denne episoden neste gang! Yes! Ha det!